Ja, 100 meter igjen til start. Der gikk starten. 8, Rocket Plush sto igjen og hoppet før bilen slapp. Vi er i gang, det er nummer 5, Tour de Paris, som kommer til tet her. Har nummer 3, Mighty News i lederyggen. Tok forsiktig innledningsvis, gjorde nummer 1, Mr. News. Via tredje spor kommer nummer 9, Tallis, og 10, Wilco's Butcher. Nummer 5, Tour de Paris, får nummer 10, Wilco's Butcher på utsiden. Rygg på leder, nummer 3, Mighty News. Tredje par innvendig igjen, Mr. News. Andre par utvendig 6, Ringo Ducal. Første 500 meter, 14,2. Tredje par utvendig, der finner vi 2 Dragon Launcher. Avslutter resten utvendig, gjør nummer 8, Rocket Plush etter sin galopp. Der fremme har vi nummer 5, Tour de Paris, med nummer 10, Wilco's Butcher. Rygg på leder, nummer 3, Mighty News. Tredje spinnerspor, nummer 1, Mr. News. Andre par utvendig, Ringo Ducal, nummer 6. Tredje par utvendig, nummer 4, Fleurot Pierre. Vi kommer opp til første 1000 meter. Passerer vi der på et 16. Runden igjen til mål med nummer 5, Tour de Paris. 3, Mighty News på utsiden, tredje spor, nummer 6, Ringo Ducal. Rygg på leder nå, nummer 1, Mr. News. Sliter med tempo, gjør nummer 10, Wilco's Butcher etter sykt bøtt. Med som tredje gjest i andre spor nå, nummer 4, Fleurot Pierre. Vi kommer her ut på den siste langsiden med nummer 3, Mighty News, som har tatt over fra nummer 5, Tour de Paris. Med som tredje gjest, nummer 6, Ringo Ducal. Med som fjerde gjest, nå andre utvendig, 4, Fleurot Pierre. 4, Fleurot Pierre setter farten, og via tredje spor kommer opp til ny passering på 1.16,9. Nummer 3, Mighty News, 4, Fleurot Pierre er godt gående, kommer nå opp som annen her inne i den siste svingen. 3, Mighty News mot 4, Fleurot Pierre, med som tredje hest nummer 1, Mr. News, og utenfor den 6, Ringo Ducal. Men det er 2 hester dette skal stå mellom. Det er nummer 3, Mighty News, mot nummer 4, Fleurot Pierre, her da vi kommer ut på oppløp. Ut på oppløp, nummer 3, Mighty News mot 4, Fleurot Pierre, som kobler et lite grep sammen med Siv Emilie Løvold. 4, Fleurot Pierre har koblet grepet på nummer 3, Mighty News. Det er stor dag for Arthur Bø. Hadde Osingen, nå har han en ny vinner i form av 4, Fleurot Pierre, som vinner lett foran nummer 3, Mighty News. Tredje går til nummer 6, Ringo Ducal.